Esaiah 1,5 vers 12 og 13 her. Viser der neyðugt av at man har mun av øren og trea personer. Annars feller alt sammen. Herren sier enn ta i han som uggar tikkun. Han som uggar tikkun. Trea personer. Hvor tu som skuldist anna personer, veri raddur fyrir en mann som skal dodja, og fyrir mannsinnen som skal vera gjørdur som græs. Og gløymist herran til god. Anna personer viser atur til tu. Hvor tu gløymist herran til god, som hevur tant ut himnanar. Nu kjemur poenget. Som hevur, hver hevur, ikke tu, men Herren. Som hevur tant ut himnanar, og lagt grunnvøtler gjærarinnar. Men så kommer atter ut i annan person, og hevurst øttast avframhaldande kvønde årsak av øye kuarans. Sart du? Han tåsar om Herran, og tu kvart om anna. Gløymist Herran til god, hatt tu. Anna personer. Tei anna personer. Som hevur, hatt tre personer, hatt Herren. Han hevur. Tu gløymist, han hevur. Som hevur tant ut himnanar, og lagt grunnvøtler gjærarinnar, hatt Herren. Og hevur øttast avframhaldande kvønde årsak av øye kuarans. Hvis dette tei ikke stod her, så fyrekom det så snar i teksten som at han tog seg her avframhaldande om hva Herren gjør, som om Herren hever øttast avframhaldande kvønde. Det har teksten sagt, hvis man ikke har hatt tei her og her. Så har teksten sagt til at som hever tant ut himnanar og lagt grunnvøtler gjærarinnar, og hever øttast, så du må ha tutta inn i teksten hvem han tåsar om. Men ta du hever hatta, tei her og tei her, og her, og ta anna personer, og ta du ikke hever det, ta tre personer, ta moner av, ta pust du ikke gita nekka som helst, teksturin sjálvur sier det. Gjør så vel.